Velkommen. Jeg skal i denne filmen se en ny metode for å finne ut avstanden fra ett punkt til en linje. For eksempel så hadde vi jo en linje som gikk gjennom to gitte punkter, og så fant vi avstand opp til et tredje punkt. Denne gangen så har vi en linje gitt ved en parameterfremstilling, og så skal vi finne avstanden opp til et punkt over den linja. La oss begynne med en linje, og denne linja, den er gitt på parameterform, hvor x-koordinaten er 4 minus t. Så har vi y-koordinaten, som er 0 pluss 5 t. Så har vi z-koordinaten, som er gitt ved 2 minus t. Og disse tre funksjonene her sånn, eller altså funksjonene med parameteren t, vil til sammen da danne denne linja her sånn, når vi varierer t da, gjennom alle verdier. Så har vi et punkt A, som ligger et eller annet sted over linja her. Og det har koordinatene 0, 7 og 2. Så da har vi et punkt gitt ved tre koordinater, sånn at det ligger plassert i rommet et eller annet sted på utsiden av linja. Og det vi skal gjøre nå, da, det er å finne avstanden fra punkt A og ned til linja. Vi skal finne den korteste avstanden. Da betyr at det er... Denne linja står da normalt på linja. Vi kaller da det punktet her, kan vi kalle for P. Så avstanden fra P, punktet P opp til punktet A, slik at da den linja som går fra punkt P til punkt A, danner 90 grader med den parametriserte linja, det vil da være korteste avstand. Ja. La oss først se om vi kan finne en vektor som går fra punktet A og til punktet B, P, nede på linja. Og det kan vi gjøre, vi kan skrive det her på koordinatform. Det vi gjør da er å se på forskjellen mellom x-koordinaten til linja med parameteren t, så vi kan skrive da 4 minus t, og så trekker vi fra x-parameteren til punktet. Og hvis vi da ser på forskjellen, differansen mellom to punkt slik, da finner vi vektoren mellom de tilsvarende. Der har vi jo ikke noe, altså 0 minus 5t, det blir bare 5t minus 7. Og til slutt 2 minus t minus 2, slik. Der kan vi ta oss og regnskrive litt, slik at vi da får 4 minus t, x-koordinat, 5t minus 7, 5t minus 7, slik, og z-koordinaten, den blir bare minus t, minus t, slik. Så da har vi vektoren AP på koordinatform. Det vi ønsker nå da, er også å finne en verdi for t, som gjør at AP-vektoren, at den da står vinkelrett på punktet, eller på linja som går her sånn. Og for å få til det, så må vi finne en retningsvektor til linja. Og en retningsvektor, det er en vektor som er parallell med linja V. Og
Den kan vi ganske enkelt finne, denne retningsvektoren, for det er egentlig t-verdiene for x, y og z. Så denne retningsvektoren, som er da parallell med linja, minus t, minus 1, 5t, det blir 5, og minus t, det blir minus 1. Så det er egentlig faktoren foran t vi bare henter ut for å finne denne retningsvektoren. Og det er en vektor da som er parallell med linja. Så vi ønsker nå også å sørge for at vektoren AP, den er vinkelrett, altså står 90 grader på retningsvektoren V. Og nå har vi jo funnet en retningsvektor V, den er gitt på koordinatform her, og vi har også vektoren AP på koordinatform her. Så hvordan sjekker vi da dette? Jo, det gjør vi ved å se på skalarproduktet. Så det vi må sjekke, det er om AP vektor prikket med V-vektor er lik null. Og hvis det er det, da er disse to vektorene, står de 90 grader på hverandre. Så la oss gjøre det. Vi tar AP-vektoren på koordinatform. Det er da 4 minus t, 5 t minus 7 og minus t. Og så skal dette prikkes. Vi skal ta skalarproduktet med minus 1, dette er v-vektor, 5 og minus 1. Hvis vi gjør det, da tar vi altså x og ganger med x, og y og ganger med y, og z og ganger med z, med pluss mellom, og da bare adderer vi sammen her. Så da får vi 4 minus t ganget med minus 1 pluss 5 t minus 7 ganget med 5 pluss minus t ganget med minus 1, slik. Og hvis vi regner ut det her, så får vi da minus 4 pluss t pluss 25 t minus 35 pluss t, helt til slutt her sånn. Og hvis vi rydder opp i dette her sånn, så ender vi opp med at 27 t er lik 39, skal det være. Og snur vi det med hensyn på t, så får vi at parameteren t er 13 nideler. Og da har vi en verdi for t som vi kan sette inn i AP-vektor. Og da vil AP-vektor være normal på retningsvektoren. Skal vi bla oss litt ned her for å få litt mer plass. Så da plasserer vi, da skriver vi AP-vektor innsatt med t lik 13 nideler, og da får vi 4 minus 13 nideler, komma 13 nideler, jeg bytter bare ut t her med det vi har funnet ut, minus 7, og til slutt minus
13 nideler slik. Da ja, kan jo regne ut litt grann mer her. Hvis jeg regner ut det her, så får vi at AP-vektoren er 23 nideler. Det får man hvis man tar 4 minus 13 nideler. Så får vi 2 nideler, og så minus 13 nideler får vi ikke gjort noe med. Så der har vi AP-vektoren, når vi vet at den står 90 grader på linja, på koordinatform her sånn. Men vi skal jo finne avstanden opp til punktet, så da er det egentlig lengden av AP-vektor vi er ute etter. Nå nærmer vi oss slutten her. For å finne ut lengden av AP-vektor, så må vi da ta kvadratrota av 23 nideler i annen pluss 2 nideler i annen pluss minus 13 nideler i annen. Så tar vi kvadratrottegn over det hele. Og hvis vi da regner ut dette her, og forkorter og forenkler litt, så ender vi opp med at dette her er kvadratrota av 78 tredeler. Så det er altså avstanden fra punktet A og ned til linja, altså den korteste avstanden. Rota 78 tredeler.